sammen, og hjertelig velkommen til denne videoen hvor jeg vil dele med deg mine favorittøvelser for å myke opp nakken og skuldrene. Disse øvelsene er såpass enkle å gjøre, og du kan gjøre det hvor som helst. Du kan gjøre det mens du sitter i kontorstolen din på jobben. Bare smekk igjen døra litt og ta deg noen minutter for deg selv. Gjør disse øvelsene om du vil føle deg mye mer energisk, mye mer produktiv og effektiv. Du kan også gjøre disse øvelsene dersom du sliter litt med nakken og skuldre, du har alt for stive skuldre, så kan du også gjøre disse øvelsene. De er ganske så skånsomme, det er ikke noe avansert vi skal gjøre. Bare rett og slett noen myke og behagelige øvelser. Så la oss sette i gang. Start med å finne en komfortabel sittestilling. Så du kan sitte på yogamatten din med beina i kryss, du kan sitte på kontorstolen din, du kan sitte på sofaen. Så lenge du holder ryggen din helt rett, det er det viktigste. Så bare forlenge ryggraden så langt som mulig, strekk opp. Dytt magen litt inn så du kan justere korsryggen din litt. Lukk øynene dine og senk skuldrene ned. Det er en dyp innpust. Og på utpust skyver haken inn mot brystet. Og puster inn, skyver hodet bakover. Åpner opp halsen. Ut, pust ned. Hold litt grann her. Og inn, pust bakover og åpner opp. Hold litt grann. Ut, pust ned. Inn, pust bak. Utpust tilbake i senter. Ta en dyp innpust. Og utpust, skyver hodet, roterer hodet mot venstre. Holder her litt. Og innpust i senter. Og utpust, roterer hodet mot høyre. Holder her litt og føler at det strekker litt langs siden av halsen. Puster inn i senter. Puster ut mot venstre. Holder et lite sekund. Kommer tilbake inn i senter. Og ut, pust mot høyre igjen. Innpust senter. Ut, pust mot venstre. Innpust senter. Ut, pust mot høyre. Kommer inn i senter, puster dypt inn. Og på utpust, slapp av. Gentil tar en dyp innpust. Og på utpust, venstre øre ned mot venstre skulder. Holder her litt og slapp av i høyre skulder. Bare slipp den ned. Innpust, senter. Utpust, høyre øre ned mot høyre skulder. Kjenn at det strekker langs siden av halsen din. Innpust senter. Utpust ned mot venstre. Sitt rett i ryggen. Pass på at du ikke begynner å sveie korsryggen, for eksempel. Sitt helt rett. Innpust senter. Utpust mot venstre. Siste gang til hver side. Innpust senter. Utpust mot venstre. En gang til. Innpust senter. Utpust mot høyre. Kommer inn senter. Puster inn. Og puster ut. Slapp av. Vi fortsetter med noen hoderotasjoner, så start med å ta en dyp innpust. Øynene er lukket. Utpust, haken ned mot brystet. Innpust, roterer hodet bakover med klokka først mot høyre. Og utpust, hodet går ned igjen. Innpust, åpner opp halsen. Utpust, roterer hodet ned. Slapp av i skuldrene. Ansiktet, kjeven, en gang til. Og motsatt retning. Innpust, roterer mot venstre og bakover. Utpust mot høyre og ned. En gang til.
Og fullfør den siste utpusten din. Kom inn i senter, puster inn. Og ut. Og i neste øvelse så kommer vi til å lage et 8-tall med hodet. Vi gjør det på følgende måte. Innpust, retter opp ryggen. Utpust, haken ned mot brystet. Innpust, roterer hodet mot venstre først. Kommer inn i senter, hodet går bakover. Utpust, skjærer hodet gjennom senteret og ned. Innpust, roterer mot høyre. Kommer halvveis bakover. Skjærer gjennom rette linjen, rett ned. Innpust mot venstre, kommer inn i senter. Skjærer gjennom, ned. Innpust mot høyre. Utpust gjennom senter og ned. Heng den til hver side, innpust. Utpust. Innpust mot høyre. Utpust mot venstre. Utpust ned. Innpust, kommer inn i senter. Retter opp ryggen, forlenger. Forlenger ryggraden. Utpust, slapp av. Og vi vil bevege oss mot skuldrene. Plasser skuldrene ned på lårene. Innpust venstre skulder opp mot venstre øre. Så pass på at du skyter skuldrene rett opp og ned. Mens venstre skulderen går ned, går høyre skulder opp. Så innpust, utpust, innpust, utpust. Innpust venstre opp, utpust høyre opp. Lukk øynene litt grann. Skyv de opp, helt opp. Innpust, begge skuldrene går opp. Utpust, ned. Denne gangen så skifter vi. Innpust, høyre skulder opp. Utpust, venstre opp. Innpust, utpust. Fortsett litt selv. Helt opp. Innpust, begge skuldrene går opp. Utpust, begge skuldrene går ned. Innpust opp, utpust ned. Fortsetter. Øynene er lukket. Rytmisk, rask bevegelse. Du kommer til å kjenne litt anspenning i skuldrene allerede. Får opp blodsirkulasjonen. Innpust, skuldrene går opp mot døra, holder her litt grann. Tar tre dype innpust og utpust. To til. En til. Og utpust, slipper sakte skuldrene ned. Ta et lite øyeblikk med øynene lukket til å observere blodsirkulasjonen. Plasserer hendene på lårene, og vi starter store sirkelrotasjoner bakover. Innpust, skuldrene går frem og opp, utpust, bakover og ned. Så det er fire deler frem, opp, bak, ned, innpust, opp, utpust, bak, fortsatt, øynene lukket. Prøv å rette ut albuene, at du gjør dette her til noen store, store bevegelser.
Og motsatt retning. Innpust bak, opp, frem og ned. Innpust opp, utpust ned. Fortsetter. Skyv skuldrene opp mot ørene. Innpust, skyver skuldrene opp mot døra. Og utpust, senker det ned. Og vi strekker armene opp over hodet. Lener oss litt bakover, utpust. Håndflatene sammen foran brystet. Låser fingertuppene. Og strekker de fram, hele veien fram, krummer ryggen, hodet faller ned. Innpust, skyver armene opp, strake albuer, og litt bakover, lener oss litt bakover. Utpust ned igjen, krummer ryggen, strekker hendene, skyver de vekk fra kroppen. En gang til, innpust og åpner opp. Utpust, skyver ned. Fra deg, vekk fra deg, et par ganger til. Og siste gang. Og slapp av, senker armene ned. Ta et par dype innpust og utpust. Og vi går over til neste øvelse. Denne gangen så strekker vi venstre armen ut til siden, skyver den fremover. Bruker høyre armen til å ta tak i baksiden av håndleddet. Strekker ut albuen. Skyver armene vekk fra deg, holder ryggen rett ut, magen inn, og begynner å skyve langsomt og forsiktig armen bakover. Hvis du gjør det her riktig, så vil du kjenne at det strekker ganske mye på baksiden av skulderbladene. Så skyv armen. Prøv å ikke bøye albuen, hold den så rett som mulig. Lang, dyp pust, øynene lukket. Puster dypt. Pust dypt, fyll magen og brystet, dype innpust og utpust. Jo dypere du puster, jo mer vil det løses opp. Og du kan sakte og rolig slippe opp hånden. Vi gjør det samme med motsatt arm, så løfter opp høyre armen, skyver den foran. Bruker venstre armen til å ta tak i baksiden av håndleddet og begynner å skyve det mot høyre siden, samtidig som at du skyver overkroppen mot høyre og håndflaten mot venstre, overkroppen mot høyre. Så vi justerer kroppen vår litt, holder albuen rett, starter lang, dyp pust. Du skal kjenne at det strekker på baksiden av skulderbladene. Fyll magen og brystet. Og
sakte slipper opp hånden, plasser den ned i fanget. Ta et lite øyeblikk til å observere blodsirkulasjon og effekten av øvelsen. Tar en dyp innpust og utpust. Puster dypt inn og ut. Og siste øvelse plasserer vi tommelen bak skuldrene. Resten av fingrene peker rett fram. Haken er helt rett, og dytter den litt inn mot halsen. Dytter magen inn og begynner å rotere overkroppen fra side til side. Innpust, roterer mot venstre. Utpust, roterer mot høyre. Øynene er lukket, og hodet det følger med. Så hodet henger ikke etter. Bevegelsen skjer fra magen, og det er kun overkroppen som beveger seg. Veldig fin øvelse fra rett opp ryggen, ryggraden. Det er viktig at du puster riktig. Kommer inn i senter, tar en dyp innpust. På utpust senker hendene ned, plasser de i fanget, høyre over venstre. Bare slapp av litt. Nyt effekten av dette korte, lille yogasettet. Jeg håper det hjalp deg å løse opp litt anspenning i skuldrene og nakken. Og du kan ta i bruk disse øvelsene etter behov. Sett noen.